Ja, nå har vi akkurat fått forsyningene våre. Og det et ganske spesielt sted vi får dette på. Vi har høyre der borte Aksel Heiberger. Som ble oppdaget og kartlaget av Otto Sverdrup og den andre framferd mellom 1898 og 1902. Og så vidt vi vet, så dette den første hundeskjede ekspedisjonen som tilbake I Sveriges rike på ca. 70 år. Så det en stor opplevelse. Og nå planen videre å reise nordover mot nordøstsiden av Amund-Ringnesøy, der hvor restene av Arles ismassivet nå befinner seg. Det var en bit på størrelse med Manhattan som brak løs fra Arles I august 2005 og har siden drevet sydover. Delte seg to I fjor sommer, og vi skal besøke en av disse bitene og dokumentere den nå. Etter det så fortsetter vi langs nordkysten av Aksel Heiberg opp mot nordkysten av Ellesmørøya da, hvor vi skal opp til selve ismassivene på nordenden. Alt bra, litt sliten, nå to dager pause, og så fortsetter vi videre oppe. Vi 20, og vi har akkurat fått flyet inn for landing, som kommer med ny matforsyning, så vi kjempeglad. Vi laget flystripe, men visste at de brukte nesten ikke flystripe vi hadde laget I det hele tatt. De landet rett opp med teltlærene våre her, så det var helt perfekt. Vi slapp å dra og borre dem mye på matbaggene. Det har vært en fantastisk flotte 20 dager. Vi har vært gjennom en del røff akkis. Så her det deilig å være på en flat flate der det går litt fortere. Bak meg så har vi Axel Heiberg I bakgrunnen, og vi på vei opp vestkysten av Ellesmere Island. Ting går kjempebra, hundene fungerer. Vi har reist 20 dager I strekk, så vi klar for en par dagers pause, der vi kan reparere. Vi har ødelagt to sleder som har vært litt ødelagt, og noen primuser som har repareres litt, og telt som har repareres litt. Så det fint å ha to dager nå der vi kan reparere ting. Men ting det vi storkoser, så det helt toppers. Håper alt går bra hjemme I Norge. Ja.